noe slekt fatt, da. At jeg liker å... Skrem folk! Så de ble skremt, ja. Stilt! Det kommer en Josef. Nå skal de få se. Vart du skremt nå? Å, ja. Han ble skremt, ja. Hos alldeles. En av de første er skremt. Det var han her. Det var i april 74. Men han ble ikke noe særlig skremt, nei. Men så i påska i fjor, ser jeg her. Da skremte jeg mann. Så her, ja. Men så ble det stilt ut på sommeren. Og så ble det valg ut på høsten. Og da skulle de stemme bort på skolen her. Og da gikk de forbi her. Da skremte vattnet en 12-14 stykk. Da de gikk forbi. Så nå! Var du skremt, ja? Jo, hun var skremt. Ja, hun var skikkelig skremt, ja. Først i 1996. Det var en fin en. Ja, jeg var til sammen skremt en 15.413. Ja, det var... Har fest denne hundelappen her med en vanlig treklype. Så har jeg fått denne lina her nå, hvis du kommer, og det skal jeg få se. Så gjengen oppe mellom denne trinsa her. Og så trekk lina veien innåt i skaven her. Og så innpå her, hvis du kommer. Her ser du, lina kommer her. Nå går den her. Så spenner fast denne hagla her. Og så, den er bare siktig når den kommer. Den kommer. Ja, stilt. Ja, du tenkte at du sitter med. Men sånn der, så skulle jeg høre at det var naturlig når jeg skulle være slik. Så der, du. Det hengde 100 kroner på en snor midt ute i skogen. Kan det være noen som har funnet sjøen her? Med klær og lommebok og alt. Og så har de hengt av pengene til tøkk her. Med klesklippa som en sannskott har en pose på siden der. Og så fikk jeg se på klokka. Så måtte den fly. Og så glemte han at det er 100 kroner her. Om jeg tar den 100 kroner der, så vil vi ikke savne den. Men det kan jo være at han sitter nede på kroa der og drekker opp alle pengene. Og så skal han betale siste ølen, og så har han ikke mer penger. Så sier han til kroverten der at et øyeblikk, sier han. Jeg har 100 kroner hengende på en snor oppe i skauen. Skal bare hente dem. Kjemmer snart. Da kommer han vel der, kvart øyeblikk. Men det kan jo være at det er karen på gården der borte, som har hengt opp penger til kemneren. Kanskje han er borte, har han hengt opp skattepengene her. Men det kan ikke være galt av meg å passe på den pengene. Så kan jeg jo sette meg borte i veggen her og vente, så kommer det kanskje en kar. Og hvis han spør etter pengene, da er han første som kommer. Nå skal han få pengene. Men hvis ikke, så drar jeg inn til byen med dem. Men, du vet ikke det. Oi! Det er noe som prøver du med her! Han ble skremt, ja. Han ble noe skikkelig skremt. Skjøle. Ok.
oktober 76, pluss 8 det er lik 96. Skikkelig skremt! Så her, ja. Her er det muligheter. Så nå! Kalemsin har kjøpt henne. Eller vodka, kalemsin er fiske. Det er vodka, ja. Så her du! Det ble skremt, ja! Feite fugler, ja. De var fint og skremt. Det var den feite. Så nå er det. Han ble ikke skikkelig skremt, nei. Han ble vettaskremt. En feit munk. Men det er noe tønn, lel! Jeg bare fører han opp! En fin feiting her! Jeg liker å skremme folk! Ja! Forrige vekk så... Så skremte jeg 3-4 stykker! Skulle det skal! Nå skal de få se! Kan de få se på en fin en? Da må de bare være med her da! Kom nå! Skal de få se! Ja, du får nå være en billett da! Ja, hvor skal du henne? Jeg gjør det samme, men bare hundebillett! Det blir 50 kroner det da! 50 kroner, ja! Takk for det! Det er påstegning på venstre side! Venstre siden, ja, takk for det! Jeg går jo inn på høyre siden nede. Skal vi se? Da får vi bare inn her nå. Kjem nå! Det er noen folk her da! Ha ha ha!
vært skremt, ja! Det ble en fin en! Skal vi se her sammen? Oktober 96, ja! Fem feite fine som ble skremt på Gotabanen! Det ble en fin en! Lille prestemann, kom og vis meg hva du kan! Er det bitte litt grann? Du var skremt nå! Han der i det, han var fett skremt! Vi hadde ikke vent med hjem for oss! Det var et stykke vettskremt prest det der! Den var fin! Så var det henne her en. Skal vi se. Og den skal til Helgrim Berg bygdeskremmen! Tre 54 grøft og sutt. Ja. Jeg skulle bare ha sendt den her pakka. 50 kroner, det. 50 kroner, ja. Ja, det er det vel verdt. Det har vært en børre helt frem til døra. Ja. Det er bra, takk. Vi er med her nå. Men du bare skulle legge pakka på trammen denne gangen. Og kom jeg unna i tide. Jeg må jo ha kvittering, ja. Det må jeg jo ha. Men om jeg nå kvitter selv denne gangen, så er det ingen som merker det. Eller det. Nei, det går ikke. Om det har vært oppdaget som hvis jeg vil arbeide. Det er noe lett å få arbeid her i bygda nå. Ja, det må ikke gjøre noen ledere nede på samvirkelaget der, for å betjene fristisken. Men om den jobben der er opptatt, så... Ja, kanskje jeg kunne få noe arbeid nede på sagbruket der, med å gnage tømmer eller noe. Det kunne jo vært noe, ja. Men om jeg ikke får noe arbeid der, så blir jeg vel drevet fra bygda på grunn av hesvinderen. Og jeg som har plantet potet etter flere hundre kroner som skal komme opp til våren. For jævlig å reise fra den potetene. Nei. Jeg har lyst til å banke på, ja. Nei, så her du. Er det pakket til meg? Ja. Om de bare kunne være så snille og kvitte her nå, sa. Bare vent du, så skal jeg fære til peng. Se nå her. Hallo? Jamen, hva var det postmann? Var den helt bort? Ja. Han var ikke noe skremt, Lell. Han var skikkelig skremt. Det var litt noe gjemt. Det var feiting. Rett i vrang. Det er nå slik at jeg liker å skremme folk!
Men vår søster min her, hun Magda, hun har vært vann med skremmingen. Det blir ikke lett skremt, nei. Hun har faktisk ikke vært skremt siden 77. Men kom nå her, så skal de få se. Se nå her. Ta på litt i fisvarten. Forsiktig nå. Sånn. Så har jeg festet denne tråden her. Som fjerner på her. Så bort hjemme transformatoren her. Jeg kobler den på plusspolen her. På en av feitingen her. Og så er det koblingen til minuspolen her. Så vi prøver å starte nå. Det var en oppflytning. Pappa, disse her var fine. Ja, den var stor, du. Ja, hei du, vi tenkte vi skulle kjøpe en familiepakning med fyrverkeri. Fyrverkeri, ja. Det er et fyrverkeri som sier PANG! Ja! Vi har en fin en her igjen. 397 kroner. Og den sier PANG! Ja! Ja, den tar pjennom. Så, kjemme til. Det var feiting, ja. To voksen og en liten ung. Hei, jeg skulle gjerne hatt noe fyrverkeri. Fyrverkeri, ja? Ja. Det var en riktig jævel. Ja, noe som smedler skikkelig. Nå skal de få se. Det er en feiting. Det er en familiepakke. Den er fin. Hva koster den? Den koster 395 kroner. Her har du 400. Du ser ikke, du, gjør du det? Nei, jeg ser ikke så godt, nei. Ha det så lenge, da. Sitter fast den døra. Ja, den er helt opp! Ja. Jeg har god tid, jeg, altså, så det... Jeg bare gir faen mot det. Og så her var masse bedre. Her var bedre. Og så der. Jeg spør til. Det var blåbær, ja. Og det var blåbær. Så her er blåbær. Åh, en hel sti med blåbær. Det var flotte bær. Og så her er bær. Og her er mer bær. Jeg tar litt slutt igjen bæren. Oi. Og der var bæren en digger haug med bær. Det var midt oppe i en lasso som den har glemt igjen inn i skogen. Ja, det var skikkelig skremt nå. En bæreplukk. Rett i fjellet. Så de fine bærene. Det er flere kilo. Nå har vi bruk for dem nå. Det er helg. Og det er lang helg. God helg. Hahahaha.
Heisan! Bare en liten hilsen fra Montebello. Som alle vet nå, så ligger det mot jul. Eig, mange av dere er sikkert ganske sliten i ryggen av å make sne utenfor husene. Men nå finnes det altså hjelpemiddel mot sånt nå. Jeg for eksempel, jeg har installert et varmekabelanlegg her i huset mitt på 12-15 000 watt. Og det skal være mer enn tilstrekkelig for å gjøre oppkjørselen fullstendig isfri og lun. Ja, den er faktisk så lun at hestehoven blomstrer allerede i februar. Og, nei, sånn. Har jeg pakket den godt i fylt? Nei, jeg vil spare en pære som er godt. Uansett, kan dere tenke dere noe mer komfortabelt enn å våkne en grøsskald desembermorgen? Eig, uten å sette føtten i hverken tøfler eller annet fortøy, gå barfett ut i oppkjørselen. Bort til postkassen for å hente sjøfarten, hæ? Eller Dagens Næringsliv, som en del sånne unge jøplinger sier. Følg meg nå, så skal du få se. Å, praktfullt! Det blir meg katt, Robert! Au! Hva pokker var det som hentet her, da? Ja, du bare sier det, du! Jeg har hatt noe sånn her, så jeg vattnet over hele tiden. Ja. Ja. Det var riktig glatt, Borte. Ja. Ja. Rett på råttata. Ja. En rikken, ja. Rett. Ja. Ja! Jeg fikk den i hålet!